Hei sann, folkens, og velkommen tilbake til Rennebu og gården min. Forrige episode så kjøpte jo vi, eller fikk satt opp dette her nye hønshuset vårt. Så det skal tjene oss gode penger, tenker jeg. I tillegg så har vi hoppet til mai. Det er fortsatt snø på bakken, så det jeg tenker jeg skal gjøre, jeg skal spole litt, for det vi må få gjort her, vi må få fertilizer. Dine her er fertilizer, åja. Åja. Er det bare her borte jeg ikke har fått fertilizer? Nå ser det ut som det tiner opp her litt. Ah, nice, nå forsvant rimen og greier, så nå... Jeg kan sette den på... Ja, jeg setter den på 1. Så vi skal ta og få fertilizer her. Og så er det egentlig å hoppe litt videre igjen nå. En annen ting jeg må si, det er at... Jeg vet at i sommer av episoden så har jeg skrevet, ja, jeg skal sette opp en poll, jeg skal sette opp en poll. Og så har jeg rett og slett glemt av ting. så jeg har prøvd å begynne å skrive meg en liten to-do-liste her nå. På hva som egentlig har vært sagt, og hva jeg egentlig tenker å gjøre. Så vi må, jeg må få gå gjennom den. Eller jeg har ikke satt opp lista enda, men... Jeg må bare være flinkere til å skrive ned for faktisk hva jeg sier. Men vi skal ta og begynne det her på... Skal vi se... der... Skal ingen headlands... Skal vi se, hvis vi nå... Kan vi kjøre han her? Vi skal da starte her borte. Innlandplass. Og vi har jo sagt at vi skal kjøpe ny traktor. Absolutt. Fiaten har vært sagt. Eller har vært nevnt. Og jeg står fortsatt ved den nå. Jeg må bare se hvor tid vi får penger til den. Jeg vet ikke, husker vi regnet med at vi gjorde det, men vi skal ta og bare sette i gang her først nå. Nearest waypoint. Sånn. Om vi sjekker shoppen. Da har vi den. Vi tjener ikke noe på å kjøpe den her. I alle fall ikke på 35%. Jeg har jo egentlig lyst på et større jord også. Da setter vi opp alle punkter vi. Så at vi kan se hva han egentlig gjør her. Dette her var jo den som var litt sånn... Litt weird. Stopp nå da. Sånn ja. Så ja, vi har tenkt å kjøpe traktor, vi har tenkt å kjøpe, egentlig, har vi lyst til å kjøpe ny seeder, for eksempel. Men, det er vel traktoren først. Jeg husker ikke hvor Fiat'en var. Den er her, ja. Det er den her vi har snakket om, 337.000. Det er jo ikke så fryktelig langt ifra, da. Det er 180 hester. Det er jo en grei traktor det da, til prisen å være. Så det er det vi tenker. Vi tenker... jeg har jo egentlig lyst på den her da. Det er jo den go-to-siden min egentlig hvor tid som helst. Jeg må bare sånn... kjøpe traktor Fiat. Sånn. Har jeg skrevet det på to-do-lista. Men hvordan kommer han til å gjøre dette her nå? For nå skal han egentlig helt bort der. Så skal han tilbake igjen her. Så jeg kan heller gjøre sånn, og så kan jeg kjøre han bort hit. Ja, det var vel denne her vi så på sist, tror jeg. Han vil egentlig starte han i elva. Hold bare, ikke tipp ut i elva nå, oi, oi, oi. Hvis vi har begynt det her, vi da. Nearest waypoint. Go, baby, go. I tillegg så er jo det langsiktige målet vårt, akkurat nå, det er jo da å kjøpe... Hva blir det da? Det her. 110 og 111, da får vi også med
en vanlig fjøs til kyr, og vi får med to hus der også vel, tror jeg det. Og der stopper han opp, ja, stemmer det. Så vi får, ja, fjøs, to hus og ei garasje, tror jeg, eller en sånn verksted. Tror nok vi kommer til å selge mesteparten. Huset kommer vi til å selge. Og den verkstedet kommer vi til å selge. Så, sånn sett så blir vi bare sittende så igjen med selve fjøsen. Men det er egentlig helt ok. Det er kun den som egentlig er spennende der, da. Men da kan vi eventuelt begynne å se på litt på det med kyr og sånn. For det som har blitt gjort litt spesielt her på denne bukartet, det er at han har konfigurert sånn at det er silo som egentlig er da den hovedmaten, kan du si, til dyra der. Vi sier oss fornøyde med den... fertilisingen der. Vi var ikke 100%, men det får være greit. Bare parkere her. Sett den foran døra her, så får vi lett tak i den. Sånn. Da er det vel egentlig bare å spole litt, for nå har vi fertiliser. Vi har fylt vatten på alle, eller på alle jorda, ja, på drivhuset. Kom an, lett igjen. Vi har, tror jeg, greit med mat til hønene. Det var egentlig all sett da til å spole litt igjen. Vi skal ta og gå inn og legge oss her. Så det er det egentlig frem til vi skal høste inn igjen. Selvfølgelig, det hadde jo kanskje vært greit å kjøpe den, ja, nå forsvant den mest sannsynlig, den harvesteren. Vi skal se hva som er her nå da. Disse to der trenger ikke jeg noe av. Og ingen av jorda er klar til å høstes inn den da. Hønene produserer egg, sånn delvis i hvert fall. Ja, de er vel fortsatt ikke voksne nok. Skal vi se her. Puberty 66%, så de, snart så får vi faktisk mer. Flere høne, så det blir bra. Så vi søver en måned til. Og hvis det er noe dere mangler, og selvfølgelig er det noe dere lurer på, som dere vil at jeg skal slå på, prøve ut, så er det bare å si ifra. Var ikke det vete vi hadde da? Jeg trodde det var juli som var growing. Ja, vi er på 50% fertilize der. Seriøst? Hæ? Hvorfor er vi bare 50% fertilized? Jeg trodde nå virkelig at vi hadde nettopp kjørt over med for å få 100%. Tydeligvis ikke. Greit. Og dette her, er det kanoler det? Det er kanoler det her, ja. Ok. Men vi bare lar det være 50, tenker jeg. Hønene er nesten voksne. Da tar vi en slipping til da. Så skal vi ta og få... Ja, nå har vi masse å gjøre fortsatt. Da kommer regnet, ja. Glemte vi å... Nei, vi så på butikken. Dette er butikken igjen, den er grei.
3,5 meter. Den vi har är 3,3. Ja, det är samma nästan. Då är kanolan klar. Och Wheaton är klar. Vi har reproduction 50%. Nydelig. Och vi har massa salat. Är det 500 per? 500 per på alla. Så 1000, 2000, 3000, 4000. 5000 liter med salat. Digg. Vi har greit nok med mat. Hadde vi mer i... Vi har litt sorgum igjen. Så vi har litt sorgum, men nå får vi inn vete derifra. Så det er kjempebra. Vi skal ta og gå på butikken. Vi skal... Ja, den var jo vi å sjekke. Vi skal på Harvesters igjen. Har vi noen ganske store jorder. Hver gang så sjekker jeg, så tenker jeg dette her. Dine her er 16.000. Dine her er 38.000. Det er jo ikke så fryktelig, men det er dobbelt, så ser litt over dobbelt. Men så går det så masse fortere. Jeg tror faktisk vi skal lise dine her i dag. Tror ikke, jeg vet. Då har vi listat den. Nu ska vi ta bara hoppa till den med en gång vi. Sätta den igång på, kan vi ska ta först då. Vi tar kanolan först. Var kanske lite veckastigning av pengar lite här, men det är så grejt att kunna göra det lite fortare. Ska vi ta och sätta på en hire worker på han här. Sånn, fieldwork. Target position. Der skal vi ha, fieldwork. Sånn, den. Vi tar... Det er 5 headlands, tenker jeg. Er det nok? Ja, det tror jeg skal være nok. Da kan vi se her. Vi kan vel egentlig bare si at han skal starte der. Så finner han vel første punktet selv. Vi ser hvordan det blir når han kommer bort. Om han pakker seg ut selv og alt sånt. Og så må vi hente vogna og traktoren. Ja, har han pakket seg ut da? Ja, la han kjøre. Han swatta også, så vi får stråa. Så det är bra. Rätt, då må vi inte sondera den här. Så må vi hämta vogna. Ska vi se, rygga in här. Få tak i den. Må vi også tenke på det å plukke opp spent på hvordan han tar denne her svingen her. Men ja, vi må tenke på å plukke opp salaten også. Kan jeg fortsatt gjøre det med denne tilhengeren her? Container type all. Hvis vi kjører bort her nå, og så har jeg egentlig lyst til å gå inn her. Construction er det. Landscaping.
Fint ting. Egentlig lyst til å lage til en liten asfalt dirt. Det blir riktig med dirt. Eller er det gravel vi har? Ja, det er gravel vi har. Lage til en vei her, kan du si. Hva var det vi? Skal jeg ta vekk denne her og sammenslengen, og denne vi snakket om. Sånn. Da føler jeg det greit. For nå skal vi ned her. Så står det start loading. Shift R. Ja, han tar det. Så skal det jo komme flere, ja. Der kommer det mer. Da tror jeg vi er tomt inni her. Ja da, det er vi. Så skal vi ta hopp tilbake til traktoren der. Må vi bare se hvordan det går med han her nå. Begynte å fylles, skal du tro. Nei, han kan ikke være det. Dine her er jo masse større enn den andre. Oi! Åh, tuller du? Er han full? Han er seriøst full. Han har ikke kjørt der under enda. Det er nydelig. Skal vi ta for å hjelpe til å tømme han? Så, da tenker jeg at jeg bare kjører timelapse på... Ja, på alt det greiene her. Og får høsta inn både hveten og canolaen. Og så kommer jeg tilbake når vi er kommet oss gjennom det. So, be right back.
Jo, var vi ferdig med såinga her. Så nå skal vi bare levere tilbake igjen alt vi har lånt. Sånn. Nå skal vi sjekke hvor masse vi fikk da. Og det ble 22 000 ekstra, ja. Vi har fått 28 000 barley. Var det barley vi hadde der borte? Ah ja, jeg trodde det var wheat. Men uansett, barley også går jo faktisk an å fylle på her til gutta boys. Jeg tok jo den første vogna og fylte på der. Så vi har 28 000, nesten 29 000 med barley, og nesten 14 000 med canola. Så det er jo ganske bra da. Så det jeg tenker nå, det er at off-cam, så skal jeg få barley, ja. Så skal jeg få tatt og høste sammen strået her. Jeg gidder ikke å ta det på kamera, så får vi se hvor mange... Jeg kan komme tilbake igjen i neste episode, så kan vi se hvor mange rundballer vi faktisk får ut av det jordet. Det kan vi gjøre da, men selve balleprosessen, den tar jeg off-cam. Utenom det, så tror jeg at jeg setter opp en poll på min Patreon-side i forhold til hva vi skal så. Så det blir litt kort tid. Nå kommer jo denne ut på tirsdag. Og så skal jeg legge ut videoen på fredag, mest sannsynlig. Torsdag-fredag. Jeg er litt usikker på, for jeg ser det at det er litt bedre respons hvis jeg legger ut videoen på fredag, så i stedet for på torsdag. Så jeg tror det blir på fredag. Så da har dere en til to dager på å være med på den pollen. Så sjekk ut den. Men utenom det så tror jeg faktisk vi må bare avslutte nå. Så jeg vil bare si tusen hjertelig takk for at dere kom og så på. Husk på, hvis dere har et eller annet dere lurer på, eller tips, triks, mods dere vil at jeg skal se på, si ifra i kommentarfeltet. Jeg svarer opp så å si alle kommentarer. Utenom det så må dere ha en fortreffelig kveld videre, folkens. Så snakkes vi på i neste episode. Ha det bra!